på gata. For Simon fra Ollerein var det også helt naturlig å begynne tidlig. Bare 9 år gammel har han kjøpt sin egen sjark. Det hjelper ikke hvor små og smidige nevene er. I 18 minusgrader er det ikke bare bare å egne lina. Simon Brynjulfsen fra Ollervik i Troms tar kulla med en fiskers fatning. Fisker han flyter aldri på meg. Det er jo tungt. Nå er det ikke uvanlig at smågutter blir satt i arbeid i bygde der fiske er hovednæringa. Men at en 9-åring kjøper sin egen sjark, det er ikke hverdagskost, selv i Ollervik. Nei, jeg gikk nå til han Roar. Og så spurte om jeg kunne få kjøpe han, og spurte om jeg bydde han 1000 kroner. Ja. Og så sa han ja. Og så sa jeg til pappa at jeg skulle få telefon senere. Og så sa jeg det. Og så sa Johan Lund Roar det, at det var at han hadde kjøpt båten min, og han vet ikke det. Så får han ned og så på denne pappa, og så fikk han en liten lett båt med. 1000 kroner? Ja. Ja, vi måtte bygge nytt overbygg, så. Selv om Simon har fått pappa til å bygge nytt styrhus på den 40 år gamle sjarken, så er det Simon som regjerer ombord. Jeg bare så bli sånn som en onkel han ble. Som en skipsreder da. Er du ikke vondt å ha båten? Hæ? Er du ikke litt for vondt å ha egen båt enda? Ja, ja. Det er for ordentlig fett. Jeg håper det er for fett. For en liten gutt på en stor fjord er det ikke enkelt å finne lina han satte ut dagen før. Nei. Bare snakke i dag, kompis. Hvor ikke nå går det jo. Men etter mye leting finner Simon lina si. Det er ikke enkelt. Åh! Det er verst når det er i uvær. Fangsten blir ikke stor, men litt er det. Yes! Jeg fikk den for en gang. Simon er i farvann andre 9-åringer bare kan drømme om, men de voksne følger godt med. Og Simon selv stoler på at de voksne er der, også i fremtiden. Men du sier at det er far din som skal betale for drivstoffet? Ja. Det skal ikke du gjøre? Nei. Ja, hvis du skal bli reder, så må du betale for drivstoffet selv. Ja, pappa er noe så rik, så han kan ikke salte pengene og ødelegge. Jeg må få noe.